Ok, folkens. Velkommen til Counter-Strike. Ja. Jeg suger dette spillet, men vi skal, lage en liten miniserie av det. Det er rett og slett... Der fikk jeg et kill. Det er en miniserie av... av Counter-Strike, der jeg spiller gjennom alt av... minigames, oppsett sånn games som spiller, som for eksempel noen som spiller Deathmatch. Og du ser at dette går mega bra. Det ser vi jo at jeg ikke har ingen nederst liste, woohoo! Det var en AK-47, så vi setter, hvis forhåpentligvis går dette litt bedre nå. Uansett, så dette blir min serie. Det er skolekonsert torsdag og fredag, så da kommer det mest sannsynlig ikke video med mindre. Med mindre jeg bare laster opp de dagene her, for dette, det jeg spiller nettopp en tirsdag. Tror jeg, nei mandag er det da. Det er mandag i dag, så jeg spiller nettopp en mandag, og det kommer sikkert litt mer kanskje videre enn denne uke, vi får se. Skal jeg være helt ærlig, så vet jeg ikke helt hvor mange skal vi komme der i dag. Men vi får se. Kanskje jeg spiller 20, men allikevel. Jeg var bestemt for å gjøre det, for jeg har litt serier på kanalen, og dette, nå spiller jeg på min nye PC. Som jeg fikk fra en drøy uke siden. Wow. Og jeg har smooth. Rund kjører i cirka 100 frames. Cirka 100 frames i sekundet, og dette er flott. Så hvis vi spilte den runden her over, så ser vi om det blir flere runder eller ikke. Da fikk jeg et kill. Hjelp! Oh, Gud. Det kommer flere steder på kanalen, og ikke helt hva jeg spiller, så kommer jeg egentlig bare gå inn på Steam-en min, så dere finner på kanalen. Og så ser dere hva spillet har der. Der kan vi se hva spillet har, og så bestemmer dere hva, så kan dere vote på hva jeg skal spille. Det er et opptak, selvfølgelig. Hvis vi ikke vil ha spill, så er det greit, da kan vi kose meg med det selv. No scope. Bitch. Oops. Ok. Ja, jeg fikk kill med sniper, det er sjeldent. På Counter-Strike. Vanskelig å få kunne snappen her. 360 hagle shot. Ja da. Wow. Der kan ikke litt, faktisk. Ja, ja. Snapper igjen. Wee. Det er ganske mange å gå gjennom da. Det er jo noen jeg ikke kan gå gjennom her på Counter-Strike, siden da trenger du sånne pass eller key eller sånne dritt. Og det gidder ikke jeg å waste money på. Jeg spiller ikke noe slags håp da. At det er nødvendig, men jeg ligger på siste plass fortsatt. Ja, jeg ligger på siste plass fortsatt, så nå er det på tide å gå hagle time. Nei, men jeg vet vel våpen. Heavy time. Dra pepper noen 1000 skud igjen. Og her ser dere nå et prakt eksempel på hvorfor jeg bruker den her i Hostage Mission. Kine fra, mann!
Skrur ned lyden til 0,1, og det hører, for jeg hører det veldig godt i headsetet. Forhåpentligvis hører dere ikke så godt i videoen, slik at jeg slipper å fikse med volum drit. For at det kan bli veldig høyt. Dekning og au. Så ja, jeg har mange spill, så jeg har lyst til å spille på Steam nå, så jeg kan spille på Steam. Og så kommer Minecraft 9.8 å komme, men det kommer jo aldri, så derfor gidder jeg ikke å lage noen Minecraft-serie før den oppdateringen jeg kommer med. Hvis noen vet når Minecraft 9.8 kommer, så sier jeg fra, for jeg har ikke feil. Det vet jeg ikke. For å være helt ærlig. Vi kommer på siste plass, hva heter det for noe? Jeg har spilt for mye Far Cry 3 nå. Så jeg har helt glemt å snu coachet. I Far Cry så coachet du med C, i hvert fall jeg. Her coachet du med crouch, hva det er det? Croucher du? Med kontroll. Det er uvant. Bra jobba. Vi er terrorister, og vi skal over til verden. Det er mitt mål. Så vi bare tar counter. Og oi, han ble knifet ned. Damage taken. Ok, som sagt, jeg suger dette her, men det kommer til å være gøy. Det er en ganske lang runde, så det er 2 minutter igjen nå. Fuck to you. Au. Au. Det var veldig vondt. Sniper, 360, non-scope, boom. Oi, feil da. Han var på laget mitt, faktisk. Jeg har et headshot. They see me shooting. La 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 la. Jeg hadde jo han. Fuck to you. Du kan ikke drepe meg igjen. Hacker. Typisk hacker. Polak. Polik. Polak. Oi. Fyk. Der hadde jeg meget god kontroll. Det må jeg bare si. Det er litt synd i YouTube da, at det bare får 20 frames. Alt for alt jeg vet, så får du vel, får du bare to 20 frames. Men jeg vet ikke hva du får nå. Om det faktisk gått opp til 60, eller om det faktisk bare er 30 frames. Jeg tror det bare er 30 frames, men nå kjører jeg akkurat 120. Så det er positivt, og det er stabilt også, så det er meget bra. Du kan si meg så frem games hvis jeg gidder. Jeg hadde 3000 poeng, for da har jeg for nå 15.000 poeng. Nei, det er ikke 15.000, 1500 poeng. Men jeg har ikke spilt på lenge, og jeg bryr meg heller ikke så mye om Svagnus nå. Jeg har lyst til å spille litt andre spill på kanalen. Og ja. Headshot! Ja da, jeg kom ikke på siste plass. Woohoo! Yes! Ikke siste plass. Jeg ble glad. Åh, jeg fikk ting! Jeg fikk ting! Woohoo! Skal vi bare ta en runde til? Vet ikke hva jeg skal gjøre. Ja da, vi tar en runde til, og så kommer vi tilbake til bånd. Og yes, da er vi tilbake med Counter-Strike runde 2. Eller Deathmatch da, runde 2, jeg vet ikke hva jeg skal gjøre. Uansett. Målet mitt er å ikke komme på siste plass noen gang. Og det klarte jeg meget fint. Meget fint sist. Bot! Spill med bots. Hva er dette for møkk? Hvorfor ikke snipe? Det er sånn du får random weapons og noe. Men jeg suger så sniper.
Så jeg skjønner ikke hvorfor jeg får en sniper, men det er jo tilfeldig nå, så jeg... Hvor er det for? Jeg er på sitt plass på grunn av det. La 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 la. Hvorfor synger jeg? Jeg kan ikke synge. Uansett, 360 skudd. Det er så dumt jeg kan si at du ikke kan sikte, det kan du i alle spill. Du kan til og med i Far Cry og... Ja, Far Cry. Ja. Uansett, du kan sikte i alle spill, men hold mest sannsynlig ta og venstreklikke. Eller høyreklikke, jeg vet ikke hva de forskjellene er på det, men uansett. Klikker på musa, så zoomer du, så skyter du. Men det kan du ikke Counter-Strike, så det er mye vanskelig å hitte. Og nå skal du være død! Treffer jeg ikke nær i på noe sent. Hvor er lava? Ups. Han bare forsvant, men jeg skal ikke bry meg. For jeg skal passe min rygg. Trekk tilbake. What? Nå får jeg hagla i stedet. Nå passer dere. Hvis ikke så skyter dere ned med hagla. Eller to guns. Det er awesome. Du kan ha to guns. Hallo, jeg får lete deg, jeg. Her du ligger i stedet. Ja. Jeg er så badass. Hvor ble det der, da? Alle for fin, hei. Hvorfor er jeg alene i denne fortapte verden? Jeg får et headshot nå, da. Ja, du tok han, du, ja. Hva? Jeg har glad du har SMG, det er joks. Tok han? Nei. Ja, ja, la gå. Nå har vi sniper, og nå passer dere ikke vi så headshotter dere. Uansett, vi er på, ikke på siste plass. Jadda. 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 Mikkel. Nei vel. Upsi. Ja, det var deg. Jadda, Ikke jubla for tidlig. Skal vi gå her nå denne gangen? Vær stille. Hallo. Sola kjenner. But not in the real world. Okay. YOLO, Maxwell, headshot. Det er musikken, tre hits. Hallo. Det satt jo en her, så jeg burde... Hva er dette for et våpen? Hva er svarte for et drittvåpen? Jeg tror det er en form for SMG nå, men nei da. Nei da, kom sånne hagle form ting, nå må du dø. Bitch. Du har det død? 294 damage. Ok, hagla, da er det egentlig best med nærkamp. Men jeg kom ikke så nær folk her, så... Ganske tidlig på mandagsmorgen. Jadda! Et kill. To kills nå. Langt fra to kills. Fem minutter igjen. Hva? Hvordan er det mulig? Der fikk du flokk i. Se da, så jeg gjør jo...
Hører ikke galt i det hele tatt. Ikke i det hele tatt gjør det, åh. Nå er jeg på tredjeplass. Ja, ja, det er kilde tredjeplassen. Hva, bak hvordan jeg går på? Det er TNS. Hvorfor er det så mange her? Fikk jeg et kill? Jeg har dødd 17 ganger. Ny rekord. Åh, easy. Replay. La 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 la. Åh, jeg fikk et kill! Nei, jeg fikk ikke kill med snakker. Hallo. Teammates her, og det ødelegger livet mitt. Nå går vi oss ned her med sniperen, ikke sant? Og så sikter du ikke på teammates. Her døde jeg sist, og her døde jeg igjen. Lago. Hvordan er det mulig at jeg ikke tar han der? Det er bare et spørsmål. Jeg må stille meg, men... ja, skjønner at jeg kommer til Rage of Bell, snart. Fuck deg! Oi, au, au, au! Det er kniffing i maddummerkings. Er ikke lov? Kniff. Kniff, jeg sier det feil til meg. Kniffing. Jeg kniver deg. Oi. Sniper vi. Se for et sniper kill. Åh, åh. En rage. Snart skal jeg gå i. Der, ja. Åh, gud. Klarer meg selv. I krig nå, og nå skal vi slåss mot, vi skal slå tilbake. Terroristerne skal dø. Og jeg er fortsatt ikke på sitt plass, og jeg er fornøyd. Det er målet med den serien, ikke komme på sitt plass. Hvorfor kanskje... Hvorfor skjedde det der? Det er litt urettferdig at jeg ikke kan spawne killer. Sånn som du kan i One in the Chamber på Minecraft. Men dette er ikke Minecraft, dette er et skytespill. Og Minecraft er ikke et skytespill, og hvorfor noen skyter på en bak? Kanskje gå opp stigen? Nei. Nei vel. Vær sånn da. Vær sånn du. Bakholdsangrep! Au. Å nei, nå er jeg havnet langt ned. Nå er det tid å få det kills. Nei, det er ikke den oppen ifra. Der, ja. Sånn gjør vi det. Teamwork. Au, au. Redd meg mens jeg lå det. Altså, jeg trodde vi skulle gjøre teamwork, jeg. Nei, nei da. Nei da. Så den hekkegreien jeg bare gikk ut. Au. Jeg har snart... Jeg død 30 ganger, det er 11. Fuck deg. Fuck deg. Jadda! Jadda, jeg havner ikke på siste plass. Ja! Oi. Terroristerne vant. Men uansett, terroristerne hacka og jeg kommer ikke på siste plass. Woohoo! Jadda, ikke siste plass. Ser du det? Jeg er på nest fjerde plass, så å si. Jeg er på femte plass. Så, ja, dette var... Counter-Strike Deathmatch. Neste omgang så blir det... et eller annet form for mission. Men det tar vi neste episode, så tusen takk for meg.
Tusen takk for at du så på, og ha det bra!